Eventyret om de tre bukkene Bruse. Det var en gang tre geitebukker som alle het bukkene Bruse. Det var den minste bukken Bruse, den mellomste bukken Bruse og den største bukken Bruse. De hadde stått i fjøset hele den lange vinteren og bare spist tørt høy. Derfor var de blitt svært magre. Men nå var det sommer, og de skulle opp på fjellet til setra. Der var det grønt og saftig gress, så de kunne spise seg mette og fete. Tre bukkene trasket av gårde. Først den lille bukken Bruse, så den mellomste bukken Bruse, og til slutt den største bukken Bruse. Da de hadde gått et langt stykke, kom de til en stor elv. Og over elven, der gikk det en stor bro. Og under broen, der bodde det et stort og skummelt troll. Og trollet, det hadde øyne større enn tinntallerkener og en stor lang nese med vorter på. Og hver gang trollet hørte at noen gikk over broen, ropte det og kom frem for å fange dem. Men over broen måtte de tre bukkene gå. Først gikk den minste bukken Bruse. Hvem er det som tramper på min bru? Det er den minste bukken Bruse som skal på fjellet og spise seg fet, svarte bukken. Kommer jeg og tar deg? Nei, ta ikke meg. Jeg er så liten, jeg. Vent litt, så kommer den mellomste bukken Bruse. Han er mye større enn meg. Så gå da. Og så fortsatte den minste bukken Bruse over broen. Så kom den mellomste bukken Bruse. Hvem er det som tramper på min bru? Og det er den mellomste bukken Bruse som skal på fjellet og spise seg fet, svarte den mellomste bukken. Nå kommer jeg og tar deg. Nei, ikke ta meg. Jeg er så liten, jeg. Vent litt, så kommer den største bukken Bruse. Han er mye større enn meg. Så gå da. Og så fortsatte den mellomste bukken Bruse over broen. Og så gikk den største bukken Bruse over broen. Hvem er det som tramper på min bru? Og det er den største bukken Bruse som skal på fjellet og spise seg fet, svarte bukken. Nå kommer jeg og tar deg. Ja, bare kom du, sa bukken. Jeg er ikke redd for deg. Jeg har to svære horn som jeg kan stange deg med. Og trollet, han klatret opp på broen for å ta bukken. Men det skulle han ikke ha gjort. For bukken, han sprang mot trollet og han stanget. Og stanget. Og til slutt så stanget bukken trollet så hardt at trollet falt ned i elven med et plask. Og så fløt trollet nedover elven og forsvant. Nå kunne de tre bukkene Bruse endelig gå opp på fjellet.
og der spiste de seg så tykke og fete at de nesten ikke orket å gå hjem igjen. Og snipp og snapp og snute, så var eventyret ute.